Takk for fin introduksjon. Og ja, jeg heter Margaret Øverland, og jeg senterleder da, for Foods of Norway. Og jeg skal fortelle dere hvordan vi kan lage nye, bærekraftige fôrressurser basert på fornybar biomasse, både fra hav og innland, ved bruk av ny teknologi. Og hvorfor dette er viktig for matsikkerheten og for klima. Og Foods of Norway er et senter for forskningdrevet innovasjon. Det er et blågrønt senter med NBU på Ås. Og det inkluderer både jordbruk, skogbruk og akvakultur. Og vi har et unikt forskningsteam som kommer fra tre forskjellige fakultet. Holdt på siden 2015, og senteret varer da i 8 år fremover. Vi har en budsjettramme på 210 millioner, og dette er finansiert fra forskningsrådet, fra universitetet og fra industriaktørene. Og Foods of Norway handler om å øke matproduksjonen, samtidig som vi gjør den mer klimavennlig. Og vi jobber med flere ting, og det er blant annet å utvikle nye bærekraftige fôrressurser basert på biomasse fra hav og land ved bruk av ny teknologi. Og viktig biomasse vi bruker, det er skogen, det er tare, og det er restråstoffer for kylling, fisk og gris. I tillegg så tar vi tak i det gamle gode graset og utnytter det på en helt annen måte. Og viktige ting vi jobber med er å kartlegge hvordan disse nye råvarene da, påvirker vekst, helse og produktkvalitet av husdyrene våre. En annen viktig ting er å utvikle helt nye for å kunne able fram husdyr som er mer robuste, som kan bedre utnytte de lokale fôrressursene. Og økt fôreffektivitet er viktig både med tanke på klima og lønnsomheten da, i landbruksnæringer og oppdrettsnæringer. Men det andre som er viktig i Foods of Norway er det at vi genererer generelle verktøy og kunnskap som er viktig for oss å fremme en bioøkonomi i Norge. Og vi har allerede oppnått mange spennende resultater som har fått oppsikt i både Norge og i utlandet. Og vi jobber tett i lag med næringslivet, og vi har med oss 19 industri- og innovasjonspartnere, og det sikrer at forskningen tas raskt i bruk. Og som dere har hørt, så har vi nå nettopp opplevd en varm sommer med temperaturer langt over 30 grader. Og det var den verste tørke vi har opplevd på 70 år. Og avlingene våre var mindre enn halvparten av normale, og det hadde store konsekvenser for norsk landbruk. Det er et varsku at vi må ta matsikkerheten på alvor, og vi setter i gang tiltak som gjør oss mindre sårbare i forhold til sterke, store klimatiske endringer. Og vi står jo overfor mange utfordringer. Vi har en sterk befolkningsvekst, det vil kreve veldig mye mer mat. Vi har store klimatiske endringer og dyrker mat. Vi har også mer politisk uro, og det kan forstyrre viktige internasjonale transportkjeder. Derfor så vil vi trenge mer mat, men dette betyr også at vi trenger mer fôr til husdyra våre. For husdyra våre de spiller en veldig viktig rolle for norsk matproduksjon. Men dette er sårbart fordi at husdyra våre i dag er sterkt avhengige av import. Og det gjelder proteinrike råvarer, sånn som soja, som dere har hørt en del om i det siste. Men vi har også en akvakulturnæring som er i sterk vekst. Og dette er en viktig pilar for den norske bioøkonomien. Men denne næringen er også begrenset av flere faktorer, som tilgang på fôr og fôrressurser. Tradisjonelt så ble jo fiskemel brukt som det viktigste proteinkilden i oppdrettsnæringen. Men det finnes jo ikke nok fisk i havet til å kunne dekke det viktige, sterke veksten i denne sektoren. Råvarer i fôr til laks, som soja, er heller ikke problemfritt. Og derfor, for å løse utfordringene i landbruket og i akvakulturnæringen, så tar vi i Foods of Norway i bruk helt nye verktøy for å utvikle nye, bærekraftige fôrressurser. Men hva muligheter da har vi til å produsere reierne? Vi har jo lite landbruksareal, men vi har en lang kystlinje, vi har store sjøarealer, og her ligger det store muligheter til både dyrke og høste fornybare bioressurser, sånn som tare. En annen mulighet vi har er å gå til den grønne sektoren, der en tar i bruk skogen da, til å produsere fôr. Og mange har gjerne hørt at i Foods of Norway så bruker vi nettopp skogen til å utvikle nye fôrressurser. Og det er jo ikke helt tilfeldig at vi tok skogen i bruk, for dette er
noe av den viktigste, største biomassen vi har i Norge. Og det ligger store muligheter til verdiskapning. Og nøkkelen til dette ligger i å bruke kunst, mikroorganismer og ny teknologi. Og for å vise dere hvordan dette fungerer, her ser dere prosessen. Vi tar utgangspunkt i en tømmerstokk. Den blir så til flis, så til sukker, og så til en næringsrik, proteinrik jernmel. Men her er det ikke snakk om å hogge skogen for å produsere fôr. Her er det snakk om kun bære. Det med å kun bruke biprodukten i denne prosessen til skogbruket. Og enkelt fortalt så fungerer denne prosessen slik. Den tar utgangspunkt i skogbiomasse. Den blir kuttet til flis, og så blir trefibrene spaltet til lignin, cellulose, hemicellulose. Ligninen blir jo brukt en hel rekke verdier, men cellulose og hemicellulose tar vi videre og spalter, bryter ned til sukker, med hjelp av helt spesielle enzymer som har utviklet på Ås campus. Disse sukkerne da, putter vi så i en fermenter eller en bioreaktor, og så tilsetter vi næringsstoffer og nitrogen, slik at og disse henter restråstoffer fra kylling, gris og fisk, slik at disse blir da utnyttet og inngår i en verdikjede til menneskemat. Og så putter vi i denne bioreaktoren helt spesielle gjærstopper. Gjæren, den vokser på sukkeret, næringsstoffene. Med høsten, med centrifugeren, og det blir da til et proteinrikt gjærfisk. Vi jobber langs hele denne verdikjeden for å optimalisere prosessen slik at dette skal være lønnsomt og et reelt alternativ til dagens proteinråvare, som soja. Og her ser dere bioraffinerilabben på Ås campus. Og her har også NRK vært på besøk, faktisk. Og her ja, og utvikler helt nye, verdifulle produkter basert på blå og grønn biomasse, sånn som gjær produserer fra trær. Og det er to viktige ting. Det ene er jo da, så kommer man frem til den beste kombinasjonen mellom sukker og næringsstoffer, som gjæren kan vekse på. Det andre er jo rette type gjær som vokser på disse næringsmediene. Og vi begynner ofte i små plastrør, og så skalerer vi gradvis opp til større og større bioreaktorer. Og vi har nettopp produsert 200 liter med gjær, og der gikk vi til Sarpsborg, til bioraffinerianlegg, og de har jo verdens mest avanserte bioraffinerianlegg, like sør for Ås campus. Og oppskaleringen til 200 liter ga oss veldig viktig kunnskap hvordan dette med å utnytte trær og træsukker til å produsere gjær fungerer under større skala. Og det er en viktig steg mot en kommersiell. Og det gir oss også nok gjær til å kunne teste dette ut på griser og fisk og andre husdyr. Og når du ser på gjær, så er det en bærekraftig proteinkilde med et lavt karbonfotavtrykk. Gjær vokser raskt, krever ikke landbruksareal, eller lite ferskvann, og så kan du produsere det da på biomasse, så ikke direkte konkurrerer med menneskemat. Og gjær har et høyt proteininnhold av god kvalitet i forhold til husdyrens behov, og det er et veldig godt komplement til det norske kornet i kraftforblandingene våre. Sammenlignet med soja, så er proteininnholdet, proteinkvaliteten er bedre, og ved å bruke gjær i fôret, så kan du faktisk få plass til mer norsk korn i den totale rasjonen. Det andre er at gjær smaker godt, og det inneholder stoffer som gir en god tarmhelse, en god helse for dyra, og dermed også en bedre dyrevelferd. Og vi har testet gjær i en rekke forsøk, fisk og andre husdyr. Vi har testet gjær i fôr til laks i både sjøvann og saltvann, og resultatene ser veldig lovende ut. Enkelte typer gjær gir høyt fôropptak, god vekst, god fôrutnyttelse, og så gir det også en bedre både tarmhelse og generell helse for fisken. Vi har også testet ut gjær i fôr til smågris i den der sensitive tida rett etter smågrisene er tatt bort fra purka, og du får en overgang fra purkemelk til tørrfôr. Og her oppstår det gjerne problemer med diarré og den slags. Og resultatene våre viser det at gjær i fôr til smågris, det fører godt, de trives godt, og de hadde mindre problemer med diarré. Så det ser veldig interessant ut. Vi jobber for tida med bruk av gjær i fôr til melkeku. Vi tror også at gjær i fôret vil gi en bedre smak på kjøttet. Fordi at gjær inneholder naturlige antioxidanter. Det vil jo da gi en mer saftig og mer holdbar kjøtt. Og dette er vi ferdig med å teste ut nå i lag med Natura. Men vi har også en
skog i havet, og det tareskogen. Og med de langstrekste kystene og de store havområdene i Norge, så har vi stort om både høste og dyrke tare. Og det er stor interesse for å dyrke tare for tida. Og tare er veldig interessante sammenlignet med planter på jorda, fordi at de vokser veldig fort, og du kan generere og produsere store mengder med fornybar biomasse. Det andre er at du trenger jo ikke tilsette gjødsel. De kan dyrkes i sjøvann. Og så har de en positiv, fordi at de binder og resirkulerer næringsstoffer som ellers går tapt fra oppdrettsnæringen. I tillegg så binder det CO2, så derfor kan det også være med på å forhindre surhet i sjøvannet. Og taren er jo et unikt materiale som kan brukes til en hel rekke med forskjellige ting, som inkluderer både mat og fôr. Og i Foods Norway så jobber vi med brune tarer, og det er spesielt sukkertarer vi bruker i våres forskningssenter. Men når du skal bruke tare da, i fôr til husdyr, spesielt kylling og gris, så er næringsverdien veldig lav. Det inneholder mye vann, inneholder mye aske, det har et lavt proteininnhold, og så inneholder det mye ufrater. Skal det brukes som en fôrkilde, så må vi oppgradere næringsverdien gjennom en bioraffineriprosess. Og i Foods of Norway så tar vi i bruk helt nye metoder, enzymer. Vi bryter ned tarebiomassen til sukker og andre næringsstoffer. Igjen så putter vi den i en bioreaktor og produserer gjær. Og dette starter å fungere bra for laks. Men det andre er at taren inneholder også mye interessante bioaktive stoffer som kan fremme god helse. Disse henter vi ut direkte fra taren, og så tilsetter vi det i fôr til laks. Og det kan da gi gunstig effekt på mage-tarmhelse. Og nå har jeg snakket en del om ressurser, men det andre her er jo det som går på fôreffektivitet, og det er like viktig på, i forhold til klimautslipp fra landbruk og oppdrettsnæringer. Og i oppdrettsnæringer så går jo store mengder med nitrogen, fosfor og ufordøyd organisk materiale rett ut i sjøen, blant annet fordi at de har en lavere fôreutnyttelse. Dersom man kan øke fôreutnyttelsen til fiskene, så vil det ha en stor klimaeffekt. Og det samme prinsippet gjelder jo også for andre husdyr. Og jeg nevnte i sted at vi utvikler helt nye metoder for å søke fôreffektivitet hos fisk, og det er også noe vi kan bruke på andre husdyr. Og det vil være en vinn-vinn-situasjon, for ikke bare påvirker det klima, men det har også en stor effekt på lønnsomheten, som dere kan se her. Fordi at du sparer på fôreutgiftene. Så det gavner begge deler. Så forskningen i Foods of Norway er sentralt for mange av de 17 bærekraftsmål. Så er jo fokus på klima, og dermed er det jo bærekraftsmål nummer 13 som er viktig. Og hvordan kan Foods of Norway da påvirke klima? Det har jeg jo egentlig fortalt dere mye om allerede, og kort oppsummert så dreier det seg om å utvikle bærekraftige lokale fôrressurser basert på helt ny teknologi. Det er at vi tar i bruk skogen til å lage fôr, og dette vil ha stor effekt på å redusere CO2-utslipp fra Norge, fordi at skogen den binder CO2, den lager CO2, og den erstatter de svarte karbonene. Det andre er at vi dyrker tare som fôrressurs, og dette har også en stor effekt på klima, fordi at du resirkulerer næringsstoff som vil gå tapt for oppdrettsnæringen, og det bidrar med også å binde CO2, og dermed forhindre forsurning av havet. Når vi utvikler disse nye råvarene, så vil dette føre til at vi er mindre avhengig av transport, og det vil føre til at du reduserer CO2-utslipp fra transport fra Brasil og andre land. Det andre er at vi jobber med helt nye metoder for å øke fôreffektiviteten til husdyr og laks, og dette vil også ha en stor effekt på klimagassutslipp. Men i Foods of Norway så har vi veldig stor fokus på å gå bort fra verdikjedetenking til mer kretsløptankegang, der alt blir til en ressurs, og ingenting går til spille. Dette fører til at vi tar i bruk fra landbruk, skogbruk og jordbruk, omdanner disse til verdifulle produkter, og det gir økt lønnsomhet, samtidig så det reduserer klimapåvirkningene. Så, hvor langt har vi kommet? Jo, vi har kommet ganske langt med forskningen vår. Med forskningens tid, det vil kreve for dokumentasjon og kunnskap. Og det er jo sånn at vi skal jo ikke akkurat begynne å lage fôrfabrikker på oss. Dette er noe som næringen selv må ta tak i. De må vise muskler og vilje, og så må politikerne gi støtte. Og det som også er viktig for å lykkes, er jo at når du tenker biomasse, så må man ha en helhetlig masse til en hel rekke forskjellige produkter. Det er fôr en av disse. Dette vil gi best lønnsomhet, og dermed muligheter. Takk for meg.